Det er turbulens på Stortinget i disse dager. Stopp! Dette er ikke viktig nok. Det er ikke dette folket vil ha! Er det dette lisenspengene skal gå til? Hva går egentlig lisenspengene til? Harpolyd, harpolyd, harpolyd. Lisenspenger. Hva går de egentlig til? Og er de en trussel mot demokratiet vårt? Mitt navn er Sindre, og velkommen til Enkelt Forklart. Lisenspenger. Hvor kommer de fra, og hvor går de? Det blir ingen lett oppgave, men jeg skal finne ut av det. Lisenspenger, lisenspenger, hvor har det blitt av deg? Hvor er alle lisenspengene? Hvor? Er det overtid? Går alt til økonomi? Kom, kom. Om denne gullbaren her er penger. Om denne gullbaren her er innhold. Hvor møtes de egentlig? Røp hemmeligheten din, Tor Jermin Kringkaster. Hvor ble lisenspengene av? Nei. Det er umulig å finne ut av. Det er bare å gi opp. Harpolyd, harpolyd, harpolyd. Nei. Finner ikke ut av dette her. Så lenge Lindmo ikke får noe penger, så er jeg fornøyd. Lindmo får jo... Hun får penger. Ja, men du får ikke mye penger. Du får veldig mye. Så mye? Ja. Der har du mine sanne soldater. Lindmo tar alle pengene. Det er smale greiene der. Ja, husk å betale medlemsavgiften da. For sannheten må ut.